kanskje kan Espen Bugge Pettersen være en mann offensivt for for Brann. Det han gjorde mot Odd i går, det var et veldig langt touch her, og det her det the crucial moment. Skal jeg snu og springe tilbake inn i buret, eller skal jeg bare dunke på videre? Det jo han Odd stopp. Jeg vet ikke hvem som helt oppe der, om det grøv. Jeg vet ikke helt sikkert hvem som oppe og skal og litt sånn passiv egentlig i duell med så han en bøs og høy og mørk. Og det skjønner jeg godt. Det fantastisk. Og så her. Du må jo det må du drepe. Du må rett og slett karnøfflad, så det heter på Donnarøk-språket. Ja, men du må det. Og det gjør han ikke. Og da en fin fastning ut, og så det inn igjen til, se her. Ja, det flotte, flotte scener, og det artig for Espen Bugge Pettersen, så offensiv og får betalt for det da. Ja. Lite så skiller her da, som at hvis du en... Der synes jeg det er... Der er du litt senere ute, så er runding og åpent mål. Ja, sånn, for første touchen ass, den er litt sånn, det er litt sånn Einar touch på den første der. Det er nøyere å se på da, for å si det sånn, det er artig. Mm. Vi har jo, altså, han er vel blitt kjent for å være litt offensiv nøyere, mange synes det er stas. Et klipp fra matchen mot Leverkusen for noen år tilbake igjen. Her er han, altså her går han rett og slett på raid på overtid når Bayern jager utligning, og de holder på å ende i utligning på raidet til han karen her. Altså han er faktisk helt der oppe, drar av folk. Ja, forskjellen er jo, her ligger Bayern under 1-2. Ikke sant? Mens Strømskotts leder var 2-0.